Hei, velkommen til Fisketips med Daiwa. Jeg heter Petter, og i dag skal vi prate litt mer om hvordan man kan gå videre fra toppnyttfiske som vi pratet om i del 1. Med en liten, lett haspelstang, gjerne sånn 2-10 gram, 3-15, en typisk ørretstang eller lett abborrfiskestang, har vi her nå montert med en dupp. Med dette utstyret skal vi fiske etter omtrent de samme artene som man gjør med toppnyttfiske. Abbor, ørret og hvitfisk. I det vannet vi er nå så er det masse hvitfisk og en del abbor, så vi ser hva vi får for noe. De som har sett del 1 vil se at her bruker vi en litt annen dupp som er festet i bånd. Tredd inn på scenen er festet i bånd med splitthagel. Når man fisker med såkalte vegglerduper, og man har festet dem med kvalitetssplitthagel, så er det veldig lett endelig duppe. Man kan bare skli haglene oppover sånn. Så sklir jeg de samtidig opp dit, så fisker jeg 15-20 cm dypere. Da tar vi et kast bort der sånn, bort til sivkanten der. Nå står den duppen helt rett i vannet. Snøret er festet i duppen ca. 15 cm under vann, så da har du de første 2 meterne av snøret ligger under vann. Og dermed står duppen helt rolig der, selv om det er litt vind. Det er sikkert litt vanskelig å se det på kamera, den lille røde toppen som stikker opp. Men det er minimal motstand når fisken napper. Nå kommer den liten den her, den første fisken på, og det er en mort! Akkurat som de vi fikk på toppnytt. Med det karakteristiske røde øyet. Å, der kom det en litt større mort. Der kommer en ordentlig fin mort fra under brygget her igjen. Å ja, der har vi en fin mort.